Vi sitter i slørblå junikveld. Svaler oss ute på trammen. Alt vi ser har dobbelt liv. Fordi vi sanser det sammen. Se, skogssjøen ligger og skinner inn rødt. Og sunkende solefallsrik. Blankt som en ting av gammelt sølv er skriket som lommen skriker. Og heggen med grinna brenner så stilt av nykveikte blomsterkvaster. Da skjelver de kvitt i et pust av vind. Det er som om noe haster. Nå flytt deg nærmere inn til meg. Her på kjøkkentrappen. Den er så svinnende kort den stund vi mennesker er sammen.